Det inneholder masse flørt. Så dumt vi ikke fant hotellet til Justin Bieber. Sun. Damn right, it's better than yours, I can teach you, but I love to jar you on it. Her er Vidar, Bjarte og Live. Velkommen hit. Velkommen. Velkommen. Gratulerer med vel overstått sesong, får vi vel også si. Det har vært et intenst løp. Dere har vært et stort ensemble med mange og forskjellige typer. Jeg lurer på, hvem er det som tar mest ansvar for god stemning når dere jobber? Hei, jeg skulle til å si meg. Ja. Det er meg. Er det Bjarte? Vi er hele spekteret av energi i hvert fall. Ja. Mm. Her har du en sånn dyster neandertaler av skeptiskhet. Ja. Klarer ikke helt å vride den av meg. Midt imellom, ganske kul. Alt funker. Alt er suave. Her har du en hamster av energi og glede. Og selvhat og alt. Ja. Men Vidar er jo kritisk, så han har kritisk sans. Han ser jo hva som funker og hva som ikke funker. Det samme med livet. Det gjør ikke bare, du. Jeg er bare livredd for at vi ikke skal ha et program. Alt er kjempebra. Ja, mm. Ja, du er veldig positiv. Veldig positiv. Men det er kanskje derfor alle elsker Bjarte. For alle elsker Bjarte. Veldig. Ikke, jo. Jo. Alle. Altså, dama. Ja. Nei. Vi har jo hygget oss veldig med å se alt det dere har gjort i alle disse vanvittige sketsjene. Og da har det ofte slått meg, hvordan er det å gjøre det dere gjør? For eksempel når du løper mer eller mindre kliss naken rundt i Bislettkrysset. Ja, det skyldes jo først og fremst dårlig planlegging, for at vi skriver jo sketsjen først og kommer på ideen. Og så ser vi gøy med en naken mann som spiller gammel dame som springer naken gjennom Bogstadveien. Ja. Så tenker man der og da ikke på at dette skal jo gjennomføres. Det skal jo ikke bare være på papiret. Men så ser vi at okay, dette skal spilles inn. Vi kommer ned i Bogstadveien eller hvor det måtte være. Jeg skal løpe i bare underbuksa eller noe der omkring. Og så skjønner jeg at okay, jeg skal faktisk gjøre det også. Og så er det en slags sånn ut-av-kroppen-opplevelse der jeg tenker at jeg har bare bodd i Oslo i 11-12 år. Ingen kjenner meg her. Hadde det vært i Stavanger eller på Randaberg, katastrofe. Men, så da på en måte biter jeg det i meg, og så løper jeg gjennom Bogstadveien halvnaken da. Og så kommer jeg hjem på kvelden, og så begynner det å sige inn over meg hva jeg har gjort. Og så kommer det en slags sånn en sånn tsunami av skyldfølelse, skam og hele den pakken der. Da. Ja. Du kyrer deg for å løpe ned Bogstadveien, men det er jo en halv million som skal se det på TV. I forhold til Bogstadveien. Det kommer i tredje rekke. Ja. Og så kommer det enda mer skyldfølelse og skam. Ja. Mm. Men det er bra med. Rett og slett. Fornektelse kan være bra å ha i dette fagfaget. Ja. Du har jo gjort en haug av parodier på popfrøkner. Ja. For eksempel Maria Mena. Hva gjør du? Hva slags forarbeid er det for å finne din indre Maria Mena? Det er veldig mye kostyme, da. Det må jeg innrømme. Jeg vet at sånne folk som jobber med parodi og den slags, for det føler jeg ikke at jeg gjør. De sitter jo liksom og finstuderer og leter etter hver minst lille fakt i fjes og rykning og sånn. Det har ikke jeg tålmodighet til. Så jeg lener meg da 90% på kostyme. 95? Åja, 85. Okay. Og resten er på en måte bare noe som ligner litt. Føler jeg da. Nei, jeg synes det er en fantastisk imitator. Jeg mener, skjønker. Dette er bare begynnelsen med imitator-karriere. Det er jo ingen imitator, det er jeg, altså. Men hva liker du best? Altså, du har gjort da mye sånn sexbombe med slikkepott. Og så har du gjort også en del sånn knusktørre hverdagskvinnfolk. Ja. Og det er to forskjellige ting, liksom. For det er veldig deilig å få suge slikkepott og liksom sprute krem ut av munnen og ha lov til det, på en eller annen måte. Og så er det er jo noen sketsjer som ikke har blitt vist på TV, men jeg har funnet meg selv ofte i å gå bort til Liv og si, unnskyld, du, vi trenger en sånn flatbrystet, charmløst mannekvinne. Kunne du tenke deg? Den får alltid jeg. Ja. Den er en flatbrystet mannekvinne. Applaus for det. Nei, men jeg tror nok det er mer min favoritt. Det er nok fordi at inni meg så har jeg jo piggsveis.
Og sånn. Så jeg, det ligger veldig nært da, å være en streng mannekvinne med gjerne sunnmørsdialekt og smale lepper. Mm. Og inni deg så svære brød inni deg. Inni meg er tiger. Det er riktig. Men dere har fått veldig mye ut av å spille dyr, dere to sammen. Mm. Forskjellige skapninger, skilpadder og ugler og sånn. Hvem er det som er så hekta på dyrehund? Jeg tror det er egentlig min eneste idé. Jeg har ikke flere ideer. Det er dyr. Du apefjeset nå. Du tok apefjeset. Brukte ape... Få se apefjeset. Ja. Midt imellom det andre tallet. Men det kommer sikkert fra kanskje barnetraumer. Jeg hadde masse ørkenråter da jeg var liten. En ble støvsugd, en ble kannibal, en spiste seg selv. Jeg hadde en fugl som forsvant, en hund som mistet øyet. Så kanskje jeg jobber meg gjennom et eller annet gammelt slag. Men da vi begynte å jobbe sammen og Vidar kom med dyreideene sine, så kom jo han med arbeidstegninger. Han hadde jo tegnet skilpaddeskallene, hvordan det skulle konstrueres og bygges. Og han har jo bygd delvis disse skallene selv også, og fikk da beskjed på snekkerverkstedet om at vi har egne folk her i NRK som kan bygge disse skallene her. Men altså, da er dere veldig fornøyde med den ideen på papiret. Du er med og bygger det på snekkerverkstedet. Du er begeistret, som du alltid er, for alle ideer. Og så kommer dere ut. Er det noen ganger en sånn kneik fra idé til gjennomføring, på en måte? Ja, der var det en ganske kraftig igjen, eller det var 20 minus. Ja. Skal kunne ikke bevege seg, vi ble jo bare satt ned bomfast. Så manuset måtte vi bare kaste, så da ble vi egentlig sittende i 3 timer og filme oss prate løst. Ja, og litt fast. Og litt fast også. Men så på vinteren er vi det forferdelig, men nå har det jo liksom blitt litt mer våren, vi skulle ut med uglene og Frank Kjosås i skilpaddekostyme. Ja. Da har det liksom blitt vårløsning, og det begynner å lukte hundelorten tine opp, og det ene med det andre. Så det er noe med jorden også. Det er jorden, det er syre, det er ikke hundebæsje. Det er anaerob forrottnelse, har jeg lært av en gressekspert som har vært her. Forrottnelse. Ja. Så ikke skyld på hundeierne. Men la oss være enige om at det lukter... Det lukter fryktelig. Ja. Og når den lukten der liksom samler seg under skilpaddeskallet og kommer opp under her... Ja. Få litt ekstra kortstånd. Ikke bra. Men du har da fått realisere dine drømmekostymer, skilpaddene, diverse kryp. Du har jo gjort noen nydelige opptredener i et raft romerkostyme. Jeg vil ikke si at jeg har realisert meg selv, men jeg har fått gjort ting jeg har hatt lyst til å prøve ut. Ja. Men det som jeg har funnet ut, spesielt med den Gollum-figuren, man liksom tenker litt sånn, hvordan ser man ut? Hvordan ser man ut på TV? Hvordan tar man seg ut? Og så ser man seg selv på TV etterpå, så finner jeg ut at jeg liker godt å løpe og trene, eller bare løpe da, gå tur og sånn. Så ser jeg da meg selv som Gollum, så ser jeg at det er viktig å trene brystmusklene og overkroppen. Det hjelper jo ikke bare å løpe. Sånn at, men her hadde du jo løst. Hadde du ikke løst? Første episode så hadde jeg jo pålimt speileggsbryster. Ekstra bryster, ja. Og så når du skulle lage episode 2, så kom det ikke med de løsbrystene, så da kommer de bare og skyggler herrebrystene, hvis det er greit å si det i programmet her. Ja, det er innenfor. Ja. Så bare skyggler de, og så bøy deg litt fremover, og så skyggler jeg litt. Så var det greit, liksom. Det var selvfølgelig knust. Og der løper du nede ved bokstavveien, da, med herrebrystene. Ja. Men det er fine herrebryster. Takk skal du ha. For sitt brygg. Men det er ikke melk i deg. Nei, det er ikke det nå. Har du nå i løpet av denne sesongen fått realisert ditt drømmekostyme, sånn som disse gutta har gjort? Nei, det føler jeg ikke. Jeg savner jo, jeg har jo da blitt satt til å spille utrolig mye mannekvinner, som sagt, med piggsveis og mye testosteron. Jeg har jo drømt om renessanse, drama, for å liksom få løftet, bare for å få se utrolig vakker ut. Ja. Ikke fordi det er noe morsom idé bak det. Jeg bare ser pen ut og liksom bare få et skikkelig puppeløft. Og skinne i beste sendetid på lørdagskvelden. Det synes jeg hadde vært deilig. Du drømmer etter sånn om... Det ønsker dere har begge to. Ja. Ja. Dette kan det jo da hende at vi får se når dere kommer sammen igjen for å lage en ny sesong, som da altså ikke blir til høsten, men etter jul igjen. Samme tid neste år. Så ser vi dere igjen. Jeg merker at jeg gleder meg allerede. Så vil jeg bare si på vegne av folket, tusen takk for innsatsen, takk for praten, og på gjensyn, alle tre. Takk.